This is our main mat. This will be for our large group classes. We have Thai boxing, boxing, submission wrestling, and yoga. We're training every day of the week. And then over here we have a smaller mat. And this we'll use for private lessons, pro classes, girls classes, things like that. Welcome. So I had an academy in the States that I was running for a long time. I guess to start my story, I would begin with the beginning of my own training, which was from a traditional background. I started in 1985 in Taekwondo and Goju-Ryu. And that was what was available back in the 80s in New Jersey. Everybody thought that the Karate Kid was the way to go. And you were a badass if you had good stand-up and kicks. And that was how I got started. So I'm looking to hold and I slide, and then when I'm here, as soon as I twist my knee in, that's where it's gonna start to go. You feel how your arms start to go from here to here, and although it looks similar, for your strength factor, like we're not strong here. My fighting career, this is gonna be a pretty short story. I started doing submission wrestling in '97. I was 29 years old and I had never wrestled a day in my life. So I started pretty late in the game, and it was at a time where information was not readily available. If you went to a seminar every like 6 months, you could ask like an important question and maybe get an answer there, but there was no YouTube. I mean, now you type in MMA, BJJ, submission wrestling, ADCC, UFC, whatever, you have a million different things that pop up. Back then, there was one VHS tape series, and it sucked. I discovered it last night. I couldn't even believe my eyes. So my learning curve was more like a straight line across and maybe a couple of little improvements along the way. But it did help me in the way that I tried to become the coach for others that I never had for myself. So the struggles that I went through personally, I really try to have my students avoid those. And things that took me a year or maybe 6 years to develop into a system or a style, I can give away in like 2 minutes. And you know, at the same time, I'm basically saying fuck you, because it took me so long of struggling to figure shit out, and then I just have to give it away. But that's how it is, you know, as a coach. My wife is Norwegian. She's originally from Kristiansand, and we'd been living in the States. She'd been living there since 1997, and now we were in 2006, so she's been there for 9 years. And the company that she worked for had offices all over the world, one of them being here in Oslo. So I told her one day when she got home from work, I was like, you know what? We have a small child, and you have your job, and I have nothing going on, and ask for a transfer. Let's see. And she thought it was nuts. She's like, what, are you feeling okay? You sure you want to move to Norway? I was like, sure, why not? Let's do it. You spent many years away from your family. I was like, I can move to Norway. And I know that the country is amazing, the way that the healthcare is, and just a lot of the benefits for the kids. So 2.5 months later, we sold everything. We were on a plane and about to start our new life. And I moved to Oslo in January of 2007. Det veldig mye teknikker som vi ikke har kjørt på før, da, som ikke jeg har gjort i hvert fall. Kult å alltid se folks åsyn eller ståsted, da. Jeg har ikke... Det alle gjør på en måte ting på hver sin måte. Så det kult å alltid få ny info av en annen. Alle har hver sin måte å gå på.
So I guess this brings us to our current chapter in our story, opening MMA Academy, which was my dream, to have a place where I could call my own home, run my submission program and bring in some great Thai boxing and boxing instructors and hold yoga classes or seminars, just to do things, I guess, my way, and also to bring in coaches that also shared the same dream and wanted to see the sport grow in the country. I'm proud to say that we have several high-level strikers, grapplers. For instance, Kata, one of our coaches, especially the role model for the girls, she's going to be in ADCC next month, which is a huge accomplishment. I mean, that's people, once in a lifetime, they could train for a decade and never be able to have that as an accomplishment, and she's done that in just 4 years. So I see a lot of good things coming our way, and this new semester is going to be starting in a couple weeks, and I have my instructor, Chris Brennan. He's coming out to share his knowledge with the team. We're going to be a next generation affiliate. There's another academy in Fredrikstad now that's going to be an affiliate as well, so we're going to be like sister schools and work together and be able to do events, tournaments, and other things. So I see the sport continuing to grow. From the time I moved into Norway in 2007 until now, it's amazing to see the way that it's been around the world, but more specifically in my own backyard. You could walk down Karl Johan and see Tap Out, UFC, and many different academies from around the country being represented just here in Oslo. Slutten av 90-tallet overtok en thai-boksingklubb i Gamlebyen og reiste til Sverige og lærte meg en stilart som heter shootfighting, som jeg tok med til Norge og ble stilart-koordinator for den stilen her i landet og reiste rundt og hadde vel 8 klubber rundt omkring i landet som jeg lærte opp instruktører i. Konkurrerte selv i shootfighting i mange år som amatør. Shootfighting jo en amatørgren innenfor MMA. Og gjorde det veldig bra i shootfighting. Hadde de høyeste titlene innenfor det. Og satset profesjonelt da i 2003. Jeg har jo, som jeg sagt, siden jeg tok over ansvaret for thai-boksingklubben i Gamlebyen, vært instruktør siden da. Og startet noe som het Gamlebyen Kampsportsenter i 98. Før jeg på begynnelsen av 2000-tallet startet en klubb, eller et senter på Grünerløkka som heter Mixed Style Academy. Som gikk veldig bra. Mange av de instruktørene du ser rundt omkring i andre klubber i Oslo-området var elever hos meg på den tiden. Så det var 2 parallelle grupperinger som var innenfor MMA-biten. Det var brasiliansk jiu-jitsu-miljøet som holdt til på Kringsjå på den tiden under ledelse av Rikard Polenius. Og så var det oss som hadde utspring fra shootfighting i siden, så gjennom meg. De kom i kontakt med meg og ville gjerne at vi skulle slå oss sammen, og det var rundt 2003. Og da sa jeg ja til det, men da var senteret mitt på Grünerløkka for lite, så da var jeg litt rundt og så, og da fant vi lokaler i Bogstadveien, så jeg var med å starte Mixed Style Academy, som ligger i Bogstadveien. Og var der en god stund før jeg trakk meg helt ut. Jeg ville satse på min egen karriere, og trente da med de andre profesjonelle da i Norge. Båda killarna har ju varit... Oi, oi, oi! Oi,
Han sovner. Han! Via knockout, Thomas Momli Hytte! Interessen for kampsport ligger vel kanskje litt i hvor jeg er fra. Altså, jeg er adoptert fra Korea. Så en av mine store forbilder var jo Bruce Lee på den tiden. Jeg er jo såpass gammel at han var en av de store heltene. Og i søken etter mine egne røtter så var det liksom en litt naturlig del av å komme inn på kampsport. Og det var ikke så mye tilbud i Trøndelag da jeg vokste opp, så jeg fikk vel aldri helt kommentert inn i det før jeg kom til Oslo. Det jeg skal gjøre her nå, det er at jeg sitter jo her nå med han med kne imellom meg. Han vil jo prøve å komme med i position imellom mine bein for å begynne å passere over og så videre. Så herfra utgangspunktet mitt. Det jeg gjør er at jeg kommer inn under, ankrer den foten, så jeg låser den foten så den blir låst på en måte mellom armen min og baksiden av foten min. Så jeg er her. Så kommer inn og låser her sånn at det er. Det jeg gjør herfra nå, det er at jeg skal rulle inn, så jeg kommer inn under kroppen hans her. Så drar jeg han over meg og snudde han seg. Thomas Hytten møtte jeg for første gang jeg flyttet hit i 2003. Da begynte jeg å trene Krav Maga på Mixed Style Academy, som da var klubben til Thomas. Så jeg så han jo flere ganger der, og jeg har jo vært i kampsportmiljøet i mange, mange år, så vi har liksom sett hverandre og møtt hverandre av og til, og liksom kjent hverandre igjen, men det var liksom nå for et par år siden at vi endelig klarte å få Thomas til å begynne å jobbe her hos oss som instruktør, og det er det beste som har skjedd klubben vår her. Jeg må si, jeg har møtt på hundrevis av forskjellige instruktører i løpet av min karriere, og jeg vet hva som kjennetegner en god instruktør, og han har alle kvalitetene som en god instruktør skal ha. Han er klar og tydelig, han er pedagogisk, og han oppmuntrer, han presser, og han har alle kvalitetene som en god trener skal ha. Og så vi er veldig glad for å ha Thomas her. Jeg var knyttet til shooters i veldig, veldig mange år, men jeg hadde lyst til å trene med de andre norske profesjonelle i Norge. Siden det er såpass lite miljø, så var det tungvint for meg å reise til Sverige hver gang jeg skulle få den treningen jeg ville ha. Og mine elever på eget gym var ikke så gode enda. Så da var det naturlig for meg å ønske å trene med de andre profesjonelle. I did one MMA fight, and I got beat up and choked out, and I remember it well. I made about 3 or 4 different mistakes, and you should not win a fight when you make 3 or 4 different mistakes against a good guy. And it really taught me, or showed me quickly, where my big holes in the game were. And again, I knew that by the time I fought, I believe I was 33, and it showed me as a coach where I could help my students out the most. And I wasn't going to let anybody from my team fight in MMA before I did. So when I was given the call by the promoter and he wanted to get me on the card, 2 of my other guys jumped up and said, "Yeah, I want to fight too." But I was like, "All right, you can fight, but my fight has to be first." So I fought in the card first, and then we had, it was myself and Brian Lieberman. I lost by submission. I got guillotined. Brian lost a really great, hard-fought, he lost by decision, and then Glenn fought last, and he beat the shit out of this poor guy. His double leg takedown, the feet were almost going over the ropes and throwing him out of the ring. And he made quite the impression on the promoters, on the crowd, on the other academies, and he quickly, everybody could see he was going to be someone in the sport. He wasn't far from fighting in the UFC himself. But I knew that I was never going to ask one of my students to do something that I was unwilling to do myself first.
So I made sure that my fight was first on the card. And you know, after that experience, it really helped me as a coach in getting the other guys ready for their fights. And I believe that from 2003 until 2006, our winning percentage was like 70%, and we had 4 local champions. So we were doing something right. Erfaring har veldig mye å si, selvfølgelig. Det er jo den teknikkbasen de får av meg som på en måte legger grunnlaget for hvordan de utvikler seg selv, etter hvert selv. Så det har veldig mye å si. Erfaringen jeg har, og videreføre den. Så er det å følge dem opp, da, gi dem mulighetene til å konkurrere, for eksempel. Fordi det er jo en lang vei å gå. Hvis du har en drøm om å bli profesjonell fighter, så må du begynne å konkurrere amatør. Jeg har brekt hånda mi, mistet knoken min er borte, jeg har kutt, jeg har brekt nesa noen ganger. Hånda brakk jeg i kamp, faktisk. Jeg har vært skadet når jeg har gått kamp. Man jobber seg gjennom det. Når man driver med profesjonell idrett, så er ingen idrett sunn. Jeg tror ingen profesjonell idrett er i seg selv sunn. Vi driver det på amatørnivå, så mener jeg MMA kampsport generelt er forsvarlig og veldig bra idrett å drive med. Men på profesjonelt nivå så tar det litt tøffere på kroppen. Men jeg er 43 år gammel, og jeg skal fortsatt konkurrere. Så det er ikke noe farlig. Mine elever skal ha disiplin, helt klart. Men som sagt, som jeg sa, så er det litt opp til hver enkelt om hvor de vil hen. Hvis de ønsker å nå langt, så krever jeg mer disiplin av dem enn av en som er der for å holde seg i form, eller for å være der for den sosiale biten. Så man må se an det hele tiden. Men for mine aktive utøvere så forutsetter jeg at de skal være disiplinerte. Det gjør jeg helt klart. Det presset som gjør at han ikke klarer å sitte igjen på rumpa. Han har harde treninger. Han spesielt, men ikke sant, det som gjenkjenner en dyktig trener, det er at han klarer å tilpasse treningen sin til de menneskene som du trener. Og han kjører akkurat passe harde treninger for de som er ferske og nye, og bygger de opp, men gutta på competition-teamet, de kjører han ned i kjelleren. Fordi de skal gå kamp, og de må kunne fungere når de er helt utkjørt. Og Thomas er god til å kjøre de ut. Så derfor blir de gode, og derfor vinner de ofte. Fordi han kjører de så hardt. Og sånn skal en god trener gjøre, med de som man skal gjøre det med. Hvis han prøver å legge seg på meg her nå, så er min arm på ribbeinskassa hans her. Så at når jeg ruller inn og begynner å trykke med baksiden av låret mitt, så kommer han over. Students that are motivated, that don't look for others to motivate them, but they are motivated students. They want to show up on a consistent basis. They want to continue to learn and improve. And for those that desire, competition is definitely an option, whether they want to do Thai fights, MMA fights, or grappling matches. I would be very supportive for all those endeavors. If competition is not something that you're looking for, that's fine too. If you just want to come in here and this is an alternative way for you to work out and train, great. So, you know, again, when people walk in the door, a lot of times they don't even know what they're looking for. They don't know what they want. They don't know if they want to do the stand-up or the grappling or both, or what's going to really light that fire. So I tell them to try out all the classes at least once, if not twice, and to see which one feels right to them.
and then go from there. And 6 months later, you don't know. Maybe they're going to change and they're going to say, all right, I've done the boxing and I've done the Thai boxing, now I want to do the grappling, or it could be the opposite way. Or maybe they really want to have it where now they're going to combine everything and they want to do MMA. And that can be available down the road as well. You get underwork? And I'm rotating. And you take this knee and you're moving it there, and this knee goes across. And now I'm in a bad situation. I've been doing this for about 12 months now. So I'm still a beginner, but like I know enough to know that I don't know much at all. For me, my athletic career is it's not in its waning years, but I'm past all the major things I ever planned on doing. And this is just a sport that I feel like you could do this till the day you die. So it's like when I'm 98 years old, I feel like I could still roll with other people. I won't be as strong and I won't be as big as I am now, but you know, the flexibility, the cardio, just working the muscles and getting the joints in different positions is just probably gonna feel great. So that's why I think this sport's great. I'm trying to figure out which ones that I like the most, which ones fit my body type. It's because I'm a little bit bigger and a little less flexible than a lot of people. And some things are gonna be easier for me than they are for other people and vice versa. But hopefully I'll be able to incorporate this into like everyday training so I can just work on it and perfect it and make it my own. I just took 6 months to work on what we've learned this morning or this afternoon. That would be not enough time. I think it's pretty cool. It's like you're getting a tidal wave of information and you're just trying to take as much of it in as possible. And there's like tons and tons of details that are just really interesting, and you see things like that we've already worked on before, but then you see like new perspectives on it, and you see like details that you just weren't aware of. And when you have a different person with a slightly different point of view, they say things in a different way that might, you know, click more than other ways that you've heard before. So it's nice to get like a new perspective on something. Jeg skulle bare begynne på noe kampsport. Så ble jeg faktisk bokstavelig talt forelsket i jiu-jitsu første dagen jeg så hvordan folk rullet og sånn. Det er en spesiell måte ting skjer på da. For å være helt ærlig så har jeg aldri visst noe særlig om jiu-jitsu. Jeg har visst noe som er jiu-jitsu, japansk jiu-jitsu, og sett kanskje litt på nettet og litt diverse jiu-jitsu, men aldri vært noe særlig interessert av det, eller prøvd å finne ut noe mer av inndype meg selv i sporten. Som sagt så var jo tanken bare å begynne på noe kampsport da. Helst noe lignende på det jeg drevet med før. Og i det fellet her så var det judo jeg drevet med, men det er ganske mange år siden nå. Vel over 9 år siden jeg drev med judo. Men fortsatt så vil man jo prøve det man har gjort litt før, og ja. Og så fant jeg nærmeste kampsportsenter, og det var Frontline Muay Thai på Alexander Kiellands plass. Så dro jeg hadde ikke sjekket noe særlig timelister eller noe, så dro jeg bare for å finne ut litt mer informasjon da. Så dro jeg ned dit, så hadde de sparringsdag i thai-boksing den dagen jeg var der. Så selvfølgelig jeg ble med, jeg visste ikke, jeg vet ingenting om thai-boksing, rett og slett. Så prøvde jeg meg der, og så etter oss så var det noen andre folk som begynte å trene. Så ville jeg også bli med dem, så det var tydeligvis jiu-jitsu. Hittil så har jeg vunnet 3 turneringer. Den største av de jeg har vært med er vel Nordic Open, som er i Sverige, Stockholm. Det gikk ikke bra, jeg tapte der. Og på 3 til etter det, litt mindre, der lykkes jeg bedre. Der ble det seier. Så med alle andre typer kampsport, så er jo alt fordelt i vektklasser, erfaring, og til og med alder også. Og så for eksempel som i jiu-jitsu så er det belteklasser.
i forskjellige belter. Hvit belte, blå belte, lilla belte, brun belte og svart belte. Foreløpig så er det hvit belte, som begynner å bli blått. For meg så er det i hvert fall det er kjærligheten da, for sporten mest egentlig. Og som med alle andre sport så er jo det noe som er turneringer, som heter turnering, ikke sant? Altså hvor folk som gjør det samme som meg, møtes og finner ut hvem som er den beste. Og så ettersom jeg så hvordan folk trente for konkurranser, hvordan det gikk for andre folk som var i konkurranser, det er en opplevelse i seg selv. Det handler ikke om bare å vinne eller tape, men hele opplevelsen i seg selv, så får man noe ut av uansett, føler jeg da. Du får testet deg på en helt annen måte da. Det er helt annet press på deg og helt andre følelser og andre ting som spiller mye rolle da. For jeg har ikke vært i den situasjonen hvor jeg trener bare for å trene, men samtidig så gjør man jo ingenting bare for å gjøre det. Alt har jo sin hensikt. For jeg vil nok tro at de folka som trener for å trene da, de trener for å få noe ut av det. Ikke sant? Om det skulle vært god helse, om det skulle vært bedre selvtillit. Jeg mener at kampsport gir økt selvtillit, det gjør det absolutt. Og om det er å få nye venner, oppleve noe nytt, så får folk noe ut av det. Og så er det det å dra på turneringer og konkurrere og utsette deg selv for den type pressen er også en slags det er noe man kan nøye seg med, akkurat som det er alt annet som du får ved siden av. Så folk som konkurrerer for eksempel, de nyter like mye av det samme som folk som bare trener gjør. Mange av de som trener for å trene, etter hvert begynner også å prøve seg litt på turneringer og sånn. Konkurranser og litt sånn diverse. Men selvfølgelig så finnes det folk som absolutt ikke gjør det. Som trener bare for å trene, eller for å bare drive med kampsport. Og jeg føler at alle som driver med jiu-jitsu har en slags forhold til jiu-jitsu, som mentalt forhold. Ikke sant? Som ofte folk som bare trener ikke har. Det viktigste for meg med jiu-jitsu, det er livsstilen. Det er personen du blir etter hvert. Hvordan du blir shapet av jiu-jitsu da. Jeg husker første gangen jeg så folk begynte å spare, det bare traff meg, rett og slett. Jeg kjente at det var noe for meg. Det er noe jeg vil, det har jeg lyst til å drive med for resten av livet. Uansett om jeg ikke lykkes som profesjonell utøver, eller hva enn det skulle ha vært, så tror jeg vil fortsette med jiu-jitsu for resten av livet. Det er absolutt noe som har vært å bruke tid på. Målet mitt akkurat nå, og det har vært visstnok lenge, er jo å bli topputøver, da bli profesjonell utøver. Men som sagt, hvis man er villig, hvis man er driv, så fortsatt ting kan skje i løpet av livet. Man vet aldri, men det viktigste er å holde fokus, føler jeg da. Så målet er å gå til topp, selvfølgelig. Som alle spiller fotball, når de er barn, så burde alle ha prøvd jiu-jitsu også, føler jeg. I hvert fall en gang i sitt liv, i hvert fall i det ett forsøk. Folk spiller bordtennis, folk spiller biljard, men ja, det er nesten det samme. Folk sammenligner ofte jiu-jitsu med sjakk også. Alt handler om trekk, alt handler om å være 2-3 steg foran motstanderen. Og dette er ikke styrke, dette er ikke vilje, dette er erfaring og pluss. Alle burde kunne det grunnleggende av selvforsvar. Om det er barn, om det er kvinner, om det er menn, spiller fortsatt ingen rolle. Om jeg personlig synes om det er et voldelig sport? Ja, altså voldelig i den forstand. Det er en viss vold i all kampsport. Det er det. Men jeg vil ikke kalle det for vold. Det er vel mer fysisk kontakt. Det er ingen som er direkte, det er ikke noe som er direkte vold der, det vil jeg ikke tro. Det er ikke noe, jeg anser ikke noe av det som skjer i kampsport som vold egentlig. Fordi rett og slett, det er ikke noe vold til stede. Det er bare fysisk kontakt, veldig nær kontakt. Skader får man vel ellers også hvis man ikke driver med noe kampsport. Vi er ikke her for å overleve det livet friske året rundt, det går ikke. Folk skader seg uansett om du skader deg på matta eller om du skader deg utenfor matta, så er det bare en skade. Planen min med jiu-jitsu er bare å fortsette videre som jeg gjør og prøve å forbedre meg hele tiden, selvfølgelig. Målet er jo å forbedre seg hele tiden. Jeg tror man blir aldri bra nok, for så vidt. Men
prøve å forbedre seg. Seier eller tap, det avhenger ikke av oss, mener jeg. Det er ikke alltid den som fortjener mest som vinner, ikke alltid den som trener mest som vinner, ikke den som er sterkest som vinner. Noen ganger så er det bare noen sånne små ting som avgjør hvem som vinner, altså. Så en vinner i den forstand er ikke nødvendigvis den beste utøveren. Men min plan som utøver selvfølgelig er å utvikle meg mest mulig. Og der innebærer det jo å dra på de forskjellige konkurransene, vinne der. For det er egentlig ikke noe som heter tap, bortsett fra papirene, føler jeg. Det som taper lærer, sier de, og den som vinner, vinner. Jeg heter Anders Schilling. Jeg er en av 4 eiere her. Jeg er 34 år, og vi har drevet kampsportsenteret her siden 2010. Så vi begynner å komme inn på 6 år her nå, og har begynt å få til et ganske bra senter med bra miljø og bra folk. Og jeg er veldig stolt av det senteret som vi har fått til her. Jeg har drevet med kampsport siden 2001. Nei, 2000. Begynte å trene Krav Maga. Etter noen år så begynte jeg også å trene litt thai-boksing og litt submission wrestling etter hvert. Og selvfølgelig jeg har vært innom MMA en del også. Men det er først og fremst Krav Maga som jeg underviser i, som er liksom min hovedtyngde. Som jeg tok et instruktørkurs i 2006. Jeg har vært instruktør siden da. Så jeg er blant de høyeste graderte i landet her. Og vi har veldig mange høyt graderte på dette senteret her. Så vi er i verdenstoppen, for å si det sånn, innenfor det systemet vårt. Da. Så vi er ganske stolt av det. Ja, grunnen til at jeg startet med Krav Maga, det var jo fordi en god venn av meg mente at dette var bra for meg. Og når han foreslo det, så hadde jeg de normale fordommene mot kampsport, om at det er tøffe gutter eplesekke gutter som driver med det. Men når jeg prøvde det ut, så var det noe helt annet som møtte meg. Et inkluderende og hyggelig miljø, og ikke et macho-miljø. Fordelene med kampsport, det er jo selvfølgelig det fysiske, at du blir i mye bedre form, får bedre koordinasjon og bedre helse. Men selvfølgelig også det med mentale. Du får en mental styrke av det også. Altså, i dag så betaler jo bedrifter hundretusener av kroner for foredrag i mindfulness. Det får du gratis på kampsport. Fordi er du ikke til stede der og da i øyeblikket, så blir du slått i trynet. Så du må reagere, du må være til stede, du må tømme hjernen din helt for andre ting. Og så selvfølgelig, i tillegg til det fysiske og mentale, så er det også det sosiale. Det er en helt fantastisk gjeng som trener her, og på Krav Maga er det spesielt variert. Det er alt fra studenter på juss og sosiologi og psykologi og sykepleier, og det er alt mulig av studenter, men det er også masse forskjellige yrker som er representert her. Det er alt fra håndverkere til meglere og alt mulig. So, who comes here to train? Who's walking in your door? And I think the answer surprises a lot of people because it's not a specific demographic of like a 25-year-old tough man guy that's looking to get in the cage and fight.
It's all walks of life. We have young girls, older girls, guys that are in college, in police academy, in security, in prison guard school, police detectives, computer programmers, doctors, lawyers. It's people that share the common interest of training as their passion. And instead of going to the gym and working out or getting on a treadmill, they would prefer to come in here and train in this. And whether it's the Thai boxing, or the submission, that's how they get their passion is filled. We have people that have never stepped onto a training mat before to people that are at the professional level. So when they walk in the door, it's important for them to see you don't have to be great to start, but you have to start to be great. And that's really, you know, what's going on, is that whether it's your first day on the mat or you've been training for 10 years, everybody's treated the same. And the team is very helpful, whether you're in the striking classes or in the grappling. It's a warm, welcoming atmosphere. There's always a good energy from the coaching staff, and I couldn't be more proud to be a part of this team. This is a place that's much bigger than any one person. This might have been my dream to begin with, but there's been many other people that have come on board, and you know, a team is only as strong as the weakest link, and it's really true here. We have a great coaching staff, a great experienced fighting team that's being formed now, and it's going to make the beginners, where their level gets you know, much improved at a rapid rate. So their learning curve, it's not even a curve, it's just a straight line. People have to show up on a consistent basis and put the effort in, but the atmosphere and the energy is here for them to succeed. MMA jo for de tøffeste. De må være mentalt sterke, og de må være fysisk sterke. Og, ikke sant? Så det kanskje det tøffeste, vil jeg si. Men det ikke alle som klar for det, og da for mange mennesker så vil selvforsvar være et bedre alternativ. Siden de fleste mennesker trenger mye lengre tid på å bygge opp den mentale og fysiske styrken. Mye lengre tid. Og hoppe rett inn på MMA og, sånn, og thai-boksing og sånne ting, det kan være litt utfordrende for mange. Så selvforsvar en sånn myk og god overgang hvor vi bygger de gradvis opp. Og det det som vi så fornøyd med på det senteret her, at vi har fått til at vi får inn alle. Selvforsvar, Krav Maga for alle. Og veldig inkluderende og veldig lav terskel. Og når vi først får de inn og klarer å bygge de opp mentalt og psykisk, så ser vi at mange fortsetter over på thai-boksing og submission wrestling og MMA. MMA en veldig fin plattform for å få mestringsfølelse. Og også bli ydmyk. Vi har jo hatt ungdommer som utagerende, som finner roen i kampsport, får mer disiplin, har ikke det store behovet for å utagere lenger. Så det jo i hvert fall for dem veldig, veldig fin sport. Den moderne terminologien ADHD for eksempel, de som har det, veldig mange av de finner du igjen innen kampsport. Vi merker jo en større pågang. Det har vært en gradvis prosess gjennom mange år, men det blir stadig mer, ja. Så vi merker en økning, vi gjør det. Og vi hadde jo spesielt disse jentekursene, vi hadde jentekurs i selvforsvar. Vi har jo flere år hvor det var liksom bare 50-60 påmeldte, og så plutselig et år når det var den voldtektsbølgen som var i media, så var det plutselig 1600 jenter som ville gå på et kurs og vi hadde plass til 100. Så etter det så har vi hatt 1000 jenter som har stått i kø for å bli med på disse kursene. Så på det selvforsvar for jenter så har vi merket enorm etterspørsel. I hvert fall på sånne kurs, men
det er jo ikke så mange av de som begynner å trene, fordi de har medlemskap på Sats og sånne ting. Men det som vi merker av det trykket der, det er jo at nå begynner vi å få nesten 50-50. Vi har sånn ca. 40% jenter og 60% gutter på nybegynnerpartiet på Krav Maga. Og på submission wrestling og thai-boksing så har vi veldig høy andel av jenter. Der er det sånn bortimot 20-30% jenter på disse litt tøffere kampsportene som thai-boksing og submission wrestling. MMA er nok veldig, veldig effektivt som selvforsvar, hvis du er god i det. Det sier jeg om all tradisjonell kampsport, egentlig. Hvis du er veldig god i det, så er det supereffektivt. Men hvis du ikke har anledning og tid til å trene det over jevnt, da, og holde det ved like, så ville jeg heller valgt mer selvforsvarssystemer, som for eksempel Krav Maga, som vi også har på Oslo Fight Center. Da vil det være mer hensiktsmessig. Er du et yrke som en vekter eller politi eller noe sånt, så vil jeg ha gått for den biten. Hvis du ikke selvfølgelig kan trene regelmessig i MMA. Kan du trene regelmessig i MMA, da er det absolutt beste. Men selvforsvar er samtidig sin egen greie. For det finnes masse eksempler på tøffe fightere som har gjort det dårlig i selvforsvarssituasjoner, fordi det er allikevel mange aspekter ved selvforsvarssituasjoner som man ikke får dekt i mixed, altså i generell, vanlig kampsport, tradisjonell kampsport og MMA. Så det komplementerer hverandre. Okay, here we go. This is going to be a touchy subject. This is, I guess the question was, how does the current law in Norway affect me as a coach and an owner of an MMA gym? So currently, MMA is not legal to have here in its true state. So there's an organization that's running MMA events here, but they have to change the rules in order to make it legal. But the problem that they're running into is that they're watering down the sport a lot. I mean, there's the benefit of giving guys some experience, but the problem is that the experience that they're gaining isn't full reality. I'll give you an example. The first rule of the Norwegian amateur MMA events is that you're allowed to strike to the head with 30% power. Everybody that hears that immediately says, well, your 30% and my 30% are completely different, and how do you measure 30% to begin with? So it's really hard, you know, and I know that they're doing their very best to make the sport legal here in Norway, and all the academies should be very grateful that that they formed this to begin with, and it's better than nothing. But if you really want to do MMA, you can't do it here. So you can train it here, and then you can do a real match, whether it's in Sweden or Poland or Denmark or England. But to do an MMA fight here in Norway, it's not really an MMA fight. It would be like a day of training, like a hard day of training-ish. If you're a good grappler, sure. But if you're just a striker, I would not recommend you to do a match here, because you know you're really limited in what you're allowed to do. So I like the idea, I like the concept, but for me personally, if the guys here are going to compete, I would probably recommend that they're going to do an event elsewhere in Sweden or Denmark. For the guys that want to get a taste, and maybe they never had the dream, or they're never going to have the reality of fighting like in a big show, then
then this is a nice outlet, and they can do that. And it's not a grappling match where there's no striking, and it's not just a kickboxing match. Now they can put the skill sets together, kinda. Man kan jo gå så hardt man vil på trening, det er ingen som kan kontrollere det. Så det er jo, man står jo fritt til og frivillig til å trene MMA, men det er bare ikke lov til å konkurrere i MMA. Jeg føler ikke full kontakt. Jeg vet ikke kjøre noen sånne merkekamper hvor du bare har lett kontakt. Så det er da lov i Norge, men ikke full kontakt. Men Thomas har detaljene på det der. Med tanke på lovverket når det kommer til knockout-idretter, så synes jeg det veldig mye gamle holdninger rundt det. Og det har vært en lang kamp. Når jeg var landskoordinator for shootfightinga, så prøvde jeg å få tatt det opp i Idrettsforbundet allerede da. Det var på rundt 98. Da ble jeg tatt opp som prøvemedlem i det som het Budo-forbundet på den tiden. Jeg ble kalt inn og hadde masse møter med Kampsportforbundet. Og vi ble tatt opp faktisk som prøvemedlemmer av Kampsportforbundet, og så ble vi overprøvd av NIF, som ikke fant noen plass til oss. Så vi ble sparket ut igjen. Og Kampsportforbundet var ikke klare til å ta vår kamp, for de hadde hatt sin kamp over flere tiår. Og da tenker jeg på at karate, de hadde den samme fighten som det vi har i dag, men bare 20 år tidligere. Og nå har de blitt stuereine, og da turte ikke de å ta vår fight. Så jeg er litt skuffet over holdningene innad i forbundssida. Jeg synes jo det er veldig dumt at det ikke er lov å konkurrere i MMA i dette landet her. Det er jo tåpelig at de måtte reise rundt til naboland for å konkurrere. Det er jo helt tåpelig. MMA mener jeg er såpass profesjonell, og de gjør det av sitt eget ønske, og det er så profesjonelt og trygt at det skal ikke være noe problem å gjøre det her i Norge. Ikke sant? Nordmenn ser jo på det uansett. Det er jo så utrolig populært med UFC. Så mange nordmenn som er interessert og har lyst til å se det. Og så skal man allikevel nekte å gjøre det på norsk jord. Det blir sånn... rart. Vi driver en idrett som mye går av egen lomme. Jeg har aldri tjent veldig store penger på min idrett. Det er først nå du ser i USA og sånne ting. Når jeg begynte å konkurrere, så fikk du maks $4,000 i UFC. Det var de beste. Når jeg gikk i Russland, så betalte Russland like mye som de gjorde i UFC. Så når jeg gikk kamp i Japan, så fikk jeg $1,000, for å si det sånn. Og det er idretten vår. Vi driver ikke idretten på grunn av at vi ønsker å bli rike, men nå begynner du å se ungdommer faller inn i sporten og har en drøm om å bli store superstars. Og jeg har hele tiden sagt at du må brenne for det du driver med, og at kampsporten er gøy. MMA er utrolig spennende. For meg så er det menneskelig sjakk. Det er alle idretter. Du har det mentale biten som er helt unik. Du kan gå 5 mila, men gå inn i ringen og gå 5 runder og få deg på trynet. Det er helt 2 forskjellige verdener. Så for meg så er MMA den ultimate sporten. Og jeg synes vi får for lite kred for det vi driver med. De fleste som begynner å trene MMA nå, de kjenner ikke den gamle historien. For dem er det tilgjengelig nå. Nå er jo det masse sentre som underviser i MMA. Når jeg begynte så var det ingenting. Vi måtte lage det selv. Så de får på en måte ting litt servert nå. Og det er jo fullt mulig å konkurrere amatør, altså type merkekamper i Norge. Men ikke profesjonelt, men du kan fint trene til å gå profesjonelle kamper. Det har vi gjort hele tiden. Og gjennom alle de sentrene som nå popper opp overalt, så er det fint mulig å ha seg en karriere i Norge. De som ønsker å konkurrere, de følger vi opp på en helt annen måte. Og de som ikke ønsker å konkurrere, de blir ikke presset i det hele tatt. Og vi sørger for at de også har det fint og trygt og godt her. Og kan kjempe mot sine egne mål, enten det er mentale eller fysiske. Så det deler vi opp, det differensierer vi.
Right here, right. Oh, right. And now, right. Yep. You want but if you want to take the leg lock, would you still have it where it's that knee, or would you have Well, the if other? I was taking the leg lock, I'd still have that knee and just go the other way. The first time we met in person was the last time I came here, but he's known of me and I've known of him for quite a while. We communicated back and forth through the internet and stuff for a long time, and then just finally got me over here in March. But he had been following my career for a long time, since when I was fighting in the UFC and when I was fighting in Pride and stuff. I'll be here, but instead of pulling this, I'll bust out the side like that. Alright, so we're here. So once I'm here, my head stays tight. I bump you that way to lighten it up. Kick out. And then you're just going to Here, flip, I'll go. and you're going to flip the foot on top. So you're the same shit whether you're bottom half or your bottom side. Obviously, he's a good coach. He's all the students there are a product of his instruction. So he's definitely a good coach. He's treated me well. He's been, awesome to me both times I've been over here. And he also came and stayed in my gym and stayed there for about 3 weeks in Texas. So now we've been 3 different occasions for a few days at a time and a few weeks at a time when he was in Texas. Good guy, hard worker, and obviously a good coach. One thing I noticed, some of you guys went a little too deep on the squat, and then you're coming out of the squat. Don't go too far down. It's probably just before straight across on your thighs. So right here. I'll be here minimum twice a year. Now that this is a next generation affiliate, I'll be here twice a year minimum, and then if they want to bring me more than that, they can. But I think we're gonna have some of them coming over to see and stay and train with me as well. But I'll be here at least 2 more times each year. And kind of spread around. There's another one that we're going to be doing tomorrow at that other gym, and I'll probably be there twice a year from now on as well. What's your view on footblocks for MMA, for falling off base like that? Is that, no, right? I attacked him from the bottom a lot. I broke a guy's plenty. Tore Shaolin's ACL in our fight. I didn't fight for a year and a half after that. He had to get surgery. But from the bottom, I'll attack him all day. From the top, don't give up position. Yeah, my first gym I opened in March of 1998, and I've had a gym ever since then. And now I have affiliate gyms, one here now, one in North Ireland, one in Dublin, one in Liverpool, my home gym in Frisco, Texas, and hopefully in the next couple months we'll have one in Australia as well. I took the gi off in end of 97, beginning of 98, and I never trained in it again. And then when I wanted to start a clothing company, I was trying to think of a good name, and since I don't wear the gi and it was going to be for training, No-Gi was the perfect name. So created the name No-Gi for a clothing company, and grew it from there. I sold it, held on to a little piece of it, but I sold it to the guys who own Budo Videos. But I grew it, pretty big, and now you see today there's a lot of guys wearing it today actually. There's people in Texas right now that are trying to ban kids from doing jiu-jitsu, not even with punching and kicking, just no submissions, no arm locks, no chokes, no leg locks. And it's dumb, they better take football away from kids as well then, This is a sport that kids are training in now as young kids, learning to do it so they can use it as a career. My kids are training, they're gonna fight in the UFC, and they compete at the world championship level. So to take it away from them as kids basically stunts their growth as far as what career they want to choose in the end. If a professional athlete doesn't just jump into college football, he's been doing it for a long time, and this is the same as any other sport. They need to be doing it from a young age to master it and be great at it by the time they get to that age. So it's controlled in the gyms, it's controlled in tournaments. There's no reason for it to be illegal anywhere, and same here. If they're trying to ban MMA here, it's taking money away from the city. If the UFC came here for once, they would make a ton of money here. Like, it brings in money, it brings in people, it brings in companies, and it brings in, gyms like this can open and stay open, because then it brings in people wanting to train and learn what it is that's popular right now. So to outlaw or to ban it would be, not very positive or progressive for anybody.
not even the people trying to do it. Good, huh? Is that good? Felt good. Or did it feel good? Look good. Jeg jobber i Garden som troppssjef der og løytnant. Så jeg holder på mye med det her utdanning i Forsvaret. Da. Så det er hovedsaken at jeg trener her, det er for å få litt påfyll for meg selv. Da. Fikk vel tips av en kamerat. Det var når jeg gikk opp på krigsskolen oppe på Oslo her. Og så startet vi å få han litt inn da, og holde noen økter oppe hos krigsskolen, og så startet jeg å trene det der med Jeff. Det var vel i 2011 vel. Vi trener jo mye sånn her da, men det blir litt mer sånn mellomting mellom kanskje litt sånn sport og kramaga, men det er jo en del andre, vi har jo ikke så mye regler når vi trener i Forsvaret. Så, men det her er på en måte et godt påfyll da. Up on top of your leg and you'll kind of be here. So once your knee's there, everything goes back. So it slides in the front. Han er jo kjempedyktig. Det er veldig mye detaljer og sånt som du lærer deg gjennom det seminaret her. Da. Så det er jo kjempegodt påfyll. Veldig motiverende å ha han som instruktør her også, når du vet bakgrunnen hans og hva han har gjort og oppnådd. Det er jo mye nytt, og så er det noe jeg har vært gjennom med Jeff før. Jeg har vært på seminar en gang før med Chris. Så det er jo noe, men vi gjør litt andre ting nå, det seminaret her, enn vi gjorde sist. Så det har vært veldig bra. Så målet er jo å ta en turnering etter hvert, og på en måte få nok økter og få nok kontinuitet i treninga. Så at, ja, og når det blir gode muligheter da, til å gå i MMA-kamper spesielt, men også submission wrestling-kamper da. Så vi trener her nå. So you didn't teach us that today, Chris. Do the back step. Alec, who I promoted to brown belt today. Keta, she's also got her brown belt, a purple belt. There's a lot of the level over here is raising a lot faster. You know, it's been high in the United States for a long time, but the United States was trying to catch up to Brazil. Now all the other countries are trying to catch up to the United States, and they're doing it fast. You know, they're closing that gap pretty fast. It went over really well. I showed a lot of stuff that's part of my game and my guard passing and stuff like that, and that was kind of what they wanted to work on. So it went over well. Everyone seemed to pick it up really fast and learn what I was showing. So it went over good. Drop this knee down. Drop this on the floor. Yes. So do you prefer to pass with that knee through the middle? He's lefty. But yeah, he was. I was thinking about Right, but that knee's still going to be the one that comes in the middle. this one? Right. Yeah. It's there. So come back up, let go of the leg, stay. How would you start passing in the middle right now? That knee? Yeah, it just seemed like before. 99% of the time, it's going to be how you fight is that knee forward. That's the one that's going to slice that way, slice that way. You're more balanced that way than you are if you switch, unless you switch. I was talking about this today in the seminar. I think that you need to make sure that you're training not MMA as a style, but training jiu-jitsu and training wrestling and training boxing separately, kickboxing, learning those styles, trying to get good at each of those styles instead of trying to learn them all at one time combined. It starts to get watered down, and then you're not good at any of them. You know, you're pretty good at all of them, but you're not great at anything. And you need that 1 to 2 styles to be great at. And I think it's important that they learn each thing separately. You know, go to a good gym who has MMA or has jiu-jitsu classes, has kickboxing classes, and has wrestling classes, and learn it like that. And then when you want to fight, you know, it's easy to mesh them all together and blend them all together for a fight camp instead of trying to, you know, learn it all at the same time as one style. I think it takes away a lot of it. It takes away a lot of the sport, for sure. Pinch tight together, weights on him. Take my hand here. I like to push him away when I do this because then he doesn't have a chance with that leg, like that. And then pass. Now I'm real deep under his hip, so if he starts to turn into me, okay, it makes it hard.